Naja, Lohnkosten. Jeg reiste halv ett. Nå klokka halv fem. Og jeg har hatt et par pauser. Spisepauser. Sykler ut og sjø. Ja, det gikk litt fortere enn det jeg sykler. Men de ser jo ikke så mye da. Se utover her da. Det er jo bare så fint, vet du. Ja, samme plassen som jeg slo opp teltet for to uker siden. Og nå har jeg husket på liggeunderlaget. Så nå er det klart. Temperaturen er grei, men det blåser en del. Litt sånn utrygt med været. Så skyene over Totenåsen der. Ja. Men plassen er fin da. Så nå er det bare å få seg litt, sette i gang litt kaffe og få seg litt mat. Da skal vi se, jeg kan begynne med temperaturen. Det er 19,7 grader faktisk, men det blåser litt, så det kjennes jo en del kjøligere ut. 97,2 kilometer i dag da. Og det ble gjort på 5 timer og 8 minutter. Og da hadde jeg gjennomsnittshastighet på 18,9. Så det er litt høyere enn jeg pleier å ha. Men veien i dag var jo, jeg kjørte jo ikke gjennom skaven. Jeg valgte å kjøre raskeste vei. Den er litt lengre. Det er den, men den er bedre. Så det var bare asfalt helt til jeg slo. Ja, egentlig ennå. Det er jo asfaltert på Nasjonal Sykkelrute 7 også. I hvert fall fra Minnesund og hit til Morskog, hvor jeg ligger nå. Så nå har jeg krypet inn i teltet. Nå tenker jeg at det blir en tidlig kveld. Nå skal jeg bare ligge og døgnet litt, høre på en podcast, og så er det natt. Klokka er halv to. Og det lyser i husene på andre siden. Det er koselig å se. Nå er det kjølig. Vi er inn igjen. Sove og videre. Oi, oi, oi.